Ja, riktig god morgen og velkommen til nye kaffeblogg. Det er en god morgen. Det er ikke det at det har vist vært tilgjengelig noen dager nå, men jeg ble først opps på det nå i morges. Du vet, meg og PC er et problem. Jeg har jo bare et makkverk av en PC. Men i dag så... Ja, ble i godt humør, rett og slett. Ja, været også. La meg se været først. Ikke så verst. Endre ut og gå morgentur. Ja, vil jeg vel endre så blir redaktør for Spania nytt. For det er en av de gode nyhetene. Spania nytt er tilbake igjen på nettet. Og Agderavisen også. Og ja, nå bor jo jeg litt langt vekk fra Agder til å være aktive i Agderavisen, men jeg skal nå klare å bidra med en del utenriksstoff og kanskje politiske kommentarer. Jeg liker jo å være politisk kommentator. Jeg er Spania Nytt, og Agderavisen er tilbake på nettet. Det er to veldig, veldig gode meldinger å få. Jeg visste det var noe på gang, altså. Men vet, ingen av de avisen har noen gang fungert på mobiltelefon, så jeg kom ikke på å prøve. Jeg visste det var noe som foregikk mens vi var ute på tur. Men jeg kom ikke på å prøve en gang. Så i går så satt jeg da på PC-en, sånn at den fikk oppdatere alt. Du vet hvordan det er å starte en PC? Men først så må du si ja til alle disse her nye installeringene han vil ha. Han vil oppdatere ikke bare Flash Player og Java. Og så vil han installere sikkerhetsoppdatering og til og med advare meg mot det der viruset, det som holdt filene sånn, i ransom. Til og med det fikk jeg advarsel mot. Det var jo forrige helg det. Jeg er ikke noen PC-bruker. Men nå må jeg visst få meg PC, for gjettet om jeg har lyst til å begynne å bruke disse verktøyene igjen da. Spania Nytt spesielt da. Agderavisen, den er der allerede en god venn av meg som nå får en liten halvtime skrev på Facebook at den kunne han godt tenke seg å være med å oppdatere. Kanskje du tar hovedjobben med det? Så blir altså jeg med oss å skrive politiske kommentarer i Agderavisen og sånn. Så tar du. Ja, du vet hva vi snakker om. Jeg vet ikke om du vil ha navnet ditt her i kaffebloggen. Det må du også si, om jeg kan si hvem du er i kaffebloggen. Jeg avslører jo alle folk i kaffebloggen. Som skal ta seg av hovedoppdateringen av Agderavisen. Eller så er det mye dritt også i verden, altså. MDG, de har jo årsmøte. Jeg synes de er morsomme å høre på. Altså, de ville jo da bytte ut 200 000 oljearbeiderstillinger neste år. Og så ble de da spurt, ja, hva skal disse begynne å jobbe med da? Jo, de kan utdanne seg til yoga-instruktører, sier de. Så nå får vi altså 200 000 yoga-instruktører i Norge. Det er MDG-politikk. Veldig, veldig bra. Det er et hemmelig bra fjerne. De vet ikke hva en hamburger er. En hamburger, det er et stykke oksekjøtt med brød over og under. Og så skal det være... Det skal jo være godt, doktor. Altså, de snakket om Big Mac som et forferdelig produkt. Og det synes jeg også, for det er overstekt. Men det er noe tross alt oksekjøtt, så det er en hamburger, det som MDG angriper. Men vet du hva de vil ha? Noe sånn soya-produkt med alge. Altså, jeg fikk ikke notert helt, men algeburger noterte jeg. Altså, og den koster omtrent dobbelt så mye som en Big Mac også, da. Så hvem i verden vil kjøpe en algeburger? Altså, det er ikke mulig å lage en algeburger. En hamburger, den inneholder
oksekjøtt. Hverken mer eller mindre, eller grisekjøtt igjen, så det ingen hamburger. Ikke sant? Der en der som har hatt en morsom diskusjon. Ja, ja, morsom og morsom. Hvorvidt det var skinke I hamburger. Det heller ingen hamburger. Altså, oksekjøtt mellom to brødstykker, det en hamburger. MDG helt på trynet. Ja, det mye annet jeg kunne sagt om MDG som Ja, nei, jeg gidder ikke. Altså Hansen, jeg skal ikke sitte og skjelle ut han. Men han parkerte vel SUV-en sin en kilometer ifra lokalet de skulle ha årsmøte I, og fant frem sykkelen og syklet til landsmøte, for alle kom på sykkel, og det så ut så flere av de. Det var veldig lite vant med å sitte på sykkel. Men så passerer Norges transport på sykkel da. Altså I Stavanger for eksempel, hvor det regner så mye. Til og med I dag regner det I Stavanger. Så dagen starter jo fint I Stavanger, men det kommer regn I ettermiddag, regn I morgen. Og så I overmorgen kommer det oppholdsvær, men altså, du kan ikke tvinge folk ut på sykkel I regnvær. altså, hva planet det MDG bor på? men en annen ting, halvparten av året det snø på norske veier. Skal du sykle på snø og is? det jo galskap. Men jeg selvfølgelig enig I at det for mye plast I sjøen og sånt. Det en ting vi kan takke MDG for, det at de stjeler såpass mye stemmer fra Venstre at Venstre forblir under sperregrensen. Vi hadde MDG nå på landsmøtet nå I helgen vedtatt å legge seg selv ned, så hadde det gagnet Venstre, for da hadde Venstre kommet opp over sperregrensen, og det hadde vært flere såkalte grønne representanter på Stortinget. Ikke så voldsomt interessert I for mange grønne representanter på Stortinget, for det at de jo... De ikke våre venner, de prøver å gjøre det jævligst mulig for oss. Bare se hva Venstre gjorde med Rygge og befolkningen der. Ja, ikke minst priserne på flyreiser. Altså, hvorfor skal det være så sinnssykt dyrt å reise? Altså, vi får ikke noe støtte engang, altså, til å reise. Vi som har helsemessige grunner til å måtte bo I utlandet. Vi får ikke noe støtte, det sånt. Så det dyrt nok, altså. Vi trenger ikke Venstre. En annen ting som både Venstre og Miljøpartiet De Galne, nei, Grønne heter de vel egentlig fremdeles, sorry, MDG og Venstre, altså, de har jo da snakket om denne Portugal-modellen som de påstår å være for. Det gjør de foran hvert valg, men de gjør det aldri ellers. Har du hørt sist de snakket om Portugal-modellen? Ja, det var før valget. Det valgflesk. Det kommer sikkert å gjøre det til høsten også. Så ja, vi vil innføre Portugal-modellen I Norge. Men ikke tro på det. Det bare valgflesk. Bare valgflesk. Ellers så hørte jeg jo litt på politisk kvarter også. Bare bittelitt. Jeg må vel spole tilbake på radioplayeren for å få med resten. Men det går jo fint. Den må jo ha med hele politisk kvarter. Men... Regjeringen, de sier at de vil støtte gründere. Det jo noe nytt, da. Altså, hva med oss? Hva med oss? Vi fikk ingen støtte, altså. I stedet så fikk vi noe sånn som det dere. Det var det regjeringen den gangen gjorde mot oss. Når vi var gründere. Vi lagde Norges beste lokal-tv-stasjon. Jeg så på trynet hele denne norske politikken. Det kommer da sikkert å stå mye om I både Spania-nytt og Agder-avisen. Ja, gjerne ikke så mye Spania-nytt. Ja, for det passer gjerne ikke der da, men I Agder-avisen I alle fall.
Hvis du er usikker på adressene, så er det altså agderavisen.com, og så er det spanianytt.no. Det er jo relativt enkelt og greit. Foreløpig så er de nok så tomme, eller er litt dårlig sånn testartikler, men det kommer mye etter hvert. Jeg vet ikke om jeg har så mye mer å si og skrive noe her om Arbeiderpartiet, men jeg vet ikke om jeg vil si det. Og det at det da... Nå begynner det å stige her også. Jeg kan skjønne problemet. Jeg kan ikke utsette meg for den slags terror, det å snakke om kulturpolitikken til Arbeiderpartiet, for den er virkelig, virkelig, virkelig destruktiv. De har ingen kulturpolitikk. Deres politikk er å forby ytringsfrihet, det er Arbeiderpartiet. Da har vi jo et problem da. Har vi noe parti vi kan stole på? Har vi noe parti det går an å stemme på? Pensionistpartiet? De er veldig små, men hvis mange stemmer på de, så kan de jo bli nok så store. Pensionister og uføretrygde trenger i hvert fall noen som står opp for deres rettigheter. Så dere det siste statsbudsjettet til Høyre og Fremskrittspartiet? Altså, det er jo bare rikingene som får skattelettelse. Oss fattige, vi får ikke 5 øre i skatteletter. Altså, det er helt på trynet hele det der regjeringsgreiene. Og så er det jo sånn at alternativet med Arbeiderpartiet er jo enda verre. Så jeg vet ikke hva man skal gjøre. Nei, prøv å stemme pensjonistpartiet, og så piratpartiet. Piratpartiet, de vil ha personlig frihet. De har ikke sagt noe om Portugal-modellen, men i og med at de vil ha personlig frihet, så er de sikre for Portugal-modellen. Kanskje de til og med går enda lengre, kanskje de er full... vil gå inn for full legalisering. Det hadde jo vært veldig hyggelig. Og så er de for fildeling, noe Venstre og hevder ved da. Men Venstre har jo aldri frontet den saken, mens det er en viktig sak for Piratpartiet. Fildeling skal være lovlig. Og rett og slett, ja, det er et fantastisk bra parti, så bare sett dere inn i programmet til Piratpartiet. De fortjener rett og slett å få statsministeren, og kanskje da med pensjonistpartiet som et støtteparti, så blir det PPPP, det er veldig bra, det vil vi ha. Nå tenkte jeg at det var langt nok, vi er oppe i 13 minutter her nå, så det er vel på tide å se på været i Stavanger, som i dag starter bra, og så går det over i regnen, og så skal det regne i morgen, og så skal det være oppholdsvær og sol i overmorgen hvis alt går etter planen. Ja, og etter vær i Stavanger, så får dere se en liten reisebrev fra Malaga. Fra Malaga by. Vi har jo ikke lastet opp noe særlig fra Malaga by tidligere, for de gangene vi har vært, det har jo vært sånn, hverken et mobiltelefon eller videokamera. Jeg har jo kjørt forbi Malaga bortimot 100 ganger på sånn ferie forbi på motorveien, og da ser jo byen ganske stygg ut, og ja, de bygningene som ligger i utkant av Malaga, de kan virkelig skremme skrubben fra å dra til Malaga. Men inne i sentrum så er det jo en annen opplevelse. Nå hadde ikke vi all verdens tid i Malaga, så det ble litt kort. Men altså, etter været i Stavanger, så kan dere se litt ifra Malaga sentrum. Ha en riktig god lørdag, alle sammen. Stavanger, the most beautiful city. Ja, det ser jo for så vidt fint nok ut det første bildet fra Stavanger i dag. I går var det jo ikke så verst vær, men i dag er det meldt regn, og ja, det blir bare små solgløtt. Og regnet det skal fortsette i morgen også, så det er jo ikke så alt for mye å glede seg over i Stavanger, dessverre. Hva været på sikt blir? Om 3 dager så blir det kanskje sol. Det viser ikke på langtidsvarslet her da.
siden vi har bare to dager med. Jeg skal se om vi kan klare å fikse det, sånn at vi kan ta med langtidsvarslet for en hel uke, sånn som vi gjorde før. Inntil videre får dere ha en god dag med kort langtidsvarsel i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, hola amigos. Her ser vi tilbake igjen i Merida etter en studietur på en ukes tid. Siste dagen har vi vært i Malaga. Der lå vi på et sånn hotell, det er vel egentlig feil ord. Det er en sånn hostal med sovesaler. Og de har 4-mannsrom og 6-mannsrom og 8-mannsrom og ligger midt i sentrum. Og det var ganske greit, egentlig. Det var egentlig ganske greit. Ikke noe sånn luksus på noen måte, men de hadde bar med selvbetjening og spisesal med selvbetjent kjøkken med kaffetrakter og vannvarmer og kokeplater og muligheter til å lage mat hvis du ville det. Og egen takterrasse også. Skal vi ikke bare se hvordan det så ut? Ja, vent, derfra må du filme noen heller. Den er ikke interessant. Jeg har sikkert ment at jeg måtte begynne å filme det nabohuset til hotellet, som jo er i litt dårligere forfatning. Her er vi oppe på takterrassen, så den er jo veldig sliten, men det var en skikkelig koselig plass å sitte og slappe av når solen holdt på å gå ned. Så det var ikke så dumt som det ser ut til, det var ikke det. I stedet for å betale en formue for et hotell, så var det et greit alternativ. Ellers så kunne vi bo langt, langt ute fra sentrum, og da måtte vi ta taxi, og da går jo vinningen opp i spinningen. Nei, så det var egentlig greit nok dette her. Skal vi se hvordan det så ut i området rundt da? Og da starter vi i det smøve hvor hotellet lå, og så panorerer vi ut i hovedgata. Det var jo ikke akkurat langt å komme seg til sentrum, kan du si. Rett nede i gata der, så var det rett en plass med et gedigent tre. Og en ok nok frokost. Bar. De åpnet litt sent, de åpnet ikke før 9. Eller, ja, de åpnet i hvert fall ikke 7. Sånn at det ble jo ventet på å få frokost og kaffe der da. Men det var jo ikke langt til et alternativ som kunne starte på. De driver jo pusse opp da, og her er det et bygg som bare fasaden står igjen på. Men se på takterrassen på det huset med siden av der. Det er det galneste jeg har sett. Det var en gang en terrasse. Ja, her er teatret til Cervantes, og med siden av den er det en fin park. Jeg vet ikke, det er ikke vits å overkommentere dette, er det det? Så jeg sier bare litt der det er nødvendig.
jeg kalte vist dette for en park, men det er jo mer en plasa med trær på. Noen vanvittig farget trær. Og så et monument som jeg ikke har satt meg inn i hva det står for. Mye av gågaden er belagt med blank polerte stein, som må jo bli sinnsvagt glatt hvis det regner. Men regn var det heldigvis ingenting av de dagene vi var i Malaga, så vi sklei ikke på disse her polerte steinene. Her ser vi Alcazaban i Malaga, og foran den så ligger det et romersk teater. Ja, bildene forklarer seg vel selv, så jeg trenger ikke si så mye mer enn det, tror jeg. Dette er hovedmuseet i
Malaga. Og foran det er det en del palmer med en litt sånn spesiell vekst. Skjevere, så høye palmer har jeg aldri sett. Og tvers over gaden for det, så er det en fin park. Så det er mye fint i Malaga. Det er mye stygt i Malaga også, men det er tross alt veldig mye fint. I likhet med Sevilla har Malaga også en rekke hestedrosjer, om ikke i så stort omfang som i Sevilla. Men priserne er nok like dyre som vi sto over det tilbudet. Jeg tok heller ikke det store pariserhjulet. Ja, det er jo egentlig mer å ta seg til i Malaga enn dette, men vi hadde begrenset tid. Så nå er vi tilbake, på vei tilbake til hotellet. Og det er vel det siste dere får se fra Malaga i denne omgang. Men kanskje vi drar tilbake en senere anledning. Ja, mer enn det har jeg ikke filmet. Så det er ikke mer. Men videoen ikke helt slutt. For de meget spesielt interesserte så kom det litt ifra kjøreturen ifra Malaga til Merida i dag. Og da satt vi og hørte på VG sin podcast som heter... Ja, hva heter han? Krimpodden heter han vel. Så handler det om Jensen-saken. Så det er på lydsporet her da. Forebyggende arbeid, dialogmodellen, bekjempelse av kriminalitet, vi må ut på gata. Altså, så hvis noen som ikke er fullmående saken fra rettssalen lurer på det, så er det, så er, det er ikke et bilde av en kynisk politimann som har sittet med armene i kors og latt kriminalitet skje i øst og vest, og som har vært mest opptatt av å, at det skal kunne forekomme. Det er ikke et bilde. For det skurrer jo på den andre siden. Altså, han er engasjert, han er en veldig dedikert politimann.
Og så skal han liksom på siden ha bidrag til å importere nesten 14 tonn med hasj. Det, altså, man en kynisk hasjsmugler, så holder man seg vel litt i ro og ikke så profilert. Jeg skulle nesten tro det. Vittnet var det i går fra gammelskjøpnes Einar Aas. Hun var egentlig aktoratets vittne da, som skulle være på en måte Danmarks kronvittne. Hun kom ut mye godt for Jensen der. Det viste at han i hvert fall, hvis det tiltalen, hvis han ble dømt til tiltalen, så han i hvert fall driver med andre ting i tillegg til hasjsmugling og smøring i den tiden. Det er bare delvis bra, fordi at man kan ikke unngå å gå i hverandres bed. Man kan ikke unngå at en av partene stiller nesten alle spørsmål til temaet. Stringent og godt opplegg, og man driver gjennom enten det avhør av tiltalte eller at det vitneavhør, at man driver dette gjennom. Og så synes jeg også at man har en del å gå på når det gjelder presentasjon, fordi at man i spesialenheten, særlig, har en god del poenger. Ja, det finnes jo noen bevis her, men ingen av de der fellene skal sies. Men det finnes jo bevis. Uten bevis er det ingen tiltale. Så det er jo ikke sånn at det er et uklart landskap her da, men jeg synes jo spesialenheten ikke klarer alltid å få de godt nok frem, og at de drukner litt i en slags kjøreplan og noen tidslinjer, og man klarer ikke få de gode poengene ordentlig frem da. Det... Men dette her, denne saken dreier seg jo om at Jensen da skal ha meldt ifra til Kappen inn til Norge. Når setter det i sammenheng med tekstmeldingene mellom Jensen og Kappen? Og se på innførselen, og så se... Det er mulig at retten, for det som er også kompliserende, at vi sitter ikke med alt som retten sitter med. Retten har fått en tidslinje som ikke vi har fått se. Og det er mulig at den tidslinjen er på den måten, men samtidig da, så skal det bevisføringen retten være muntlig, og da skal man jo kunne presentere saken på en sånn måte at man lettfattelig forstår det. Jeg mener jo det, at man burde ha gått gjennom og satt kanskje da en gitt dag, da vi går og var innom 9. februar for eksempel, så var det ting som skjedde. Få da opp hva drev Kaplan med, hva drev Jensen med, hva var ressurssituasjonen i politiet, hva slags tekstmelding ble sendt. Så man ser det bildet tydelig, og det synes jeg drukner litt. Og jeg tenker jo, hvis dette blir en farlig juristsak som denne domstolen vil ha, både Heger og Solberg, som er fagdommer i denne saken, er jo vant til dette med bevis, vant til å vurdere, se sammenhenger på en helt annen måte enn kanskje en tilfeldig trekt sykepleier eller miljølegger, journalist. Det høres jo i denne saken her, og så er jo meddommeren. Og jeg tenkte på det i begynnelsen, ganske mye at det var fryktelig forvirrende. Hvis jeg var meddommer, så ville jeg slite i begynnelsen, jeg slette litt selv, og få titel og overskrift på hva aktoratet holder på med. Men det er jo ikke bare lekdommerne, og for så vidt vi, som lurer på hva som skjer her. Kim Heger, rettens administrator. Ja, han griper ofte inn, ja, og så sier han rett og slett til aktoratet, hva vil han nå, hva er liksom... Og det er jo litt kritikk av aktoratet, da, for at han kunne jo starte med en titel og en gress, sånn som journalister gjør av det. Det er paradoksen av Einar Aas, jeg mener jo at det snakker om å understrekes av at det er et forbedringspotensial her. Når Einar Aas, da en av hovedvittene til aktoratet, har holdt på en times tid, halvannen til etter pause, så sier jo... Og mest har ikke fått snakket det hele tatt. Ja, og da har aktoratet gått gjennom da... noen punkter med han, og så sier Kim Heger da, hvor er det vi skal nå? Og det er klart, det er steinkant. Det er komplisert, og jeg skjønner det, for det er en vanvittig mengde informasjon som skal fram. Så jeg vil tro at aktoratet ved en ankeforhandling vil være bedre rustet og kanskje komme med en litt annen strategi. Kim Heger, dommeren, er vel den som har fremkallet mest latter i sal 250 også? Ja, han er jeg synes han er en herlig type. Han er en dommer som er litt, kanskje utenom den vanlige, det man forbinder med dommer, fordi at han har en kjapp replikk. Samtidig så er han utrolig skarp og våk, altså en dommer skal våke over saken. Og for meg så er Kim Heger selve begrepet på akkurat det å våke over saken. For han er hele tiden på jakt. Han sitter ikke bakover i stolen og venter på at han skal få servert ting fra partene, som noen dommere kanskje gjør. Han er på hele veien. Stiller spørsmål både underveis og etterpå, og tar tak i... Du stiller en dumme spørsmål, som vi sier hele tiden, og det er en lettelse for at han stiller spørsmål som alle sammen sitter og lurer på. Ja. Og får rydda opp, og så ser jeg også at det er ganske mange vittner i sakene som ikke vil snakke i en særlig grad, for at de er redd for å inkriminere seg selv, det kriminelle for eksempel.
og de har sagt, startet liksom dagen I vitneboksen og så sagt at de ikke skal si noe, så får aktoratet ingenting, men Heger har ikke lyrket ting ut av dem. For hvordan sier, gjør han det? Han sier sånn, ja, men sett deg ned nå, så skal vi se hvordan det går, og det greit, du har ikke noe plikt til å svare her I dag, men vi kan se, så kjenner litt etter litt, og så virker det også som, som for eksempel Jensen da, har tiltråd til dommeren, og det bra, og han åpner seg mer for dommeren, når dommeren kommer med oppfølgingsspørsmål, enn han når aktoratet har stilt en spørsmål for dere, det jo ganske dårlig stemning til tider av året. Mm. Han ganske underfundig, han sier ikke kanskje til vittnet at ja, sett deg ned så får vi se hvordan det går. Mm. Og så, hva jobber du med da? Så kommer det kanskje et svar fra vittnet som ikke vil si noe. Ja, for det jo ufarlig. Ja, og så sier jo da Hegge, ja, se der, det var kanskje, det gikk jo bra. Det var jo fint. Og sier han, det ikke noe farlig å svare på det her. Og så skjønner han. Virker han I vei, og det har vært vittner som, ofte de sier, som har vært egentlig sagt det jeg vil ikke forklare meg. Visor som skulle vittne hele dagen inne I sal 250, og da var det en skoleklasse som ofte inne I salen her, som følger rettssaken. Og da sa Heger at, ja, dette vel ikke den mest spenstige dagen dere kunne valgt. Nei. Og det litt kritikk av aktoratet der også, især, for at det virker som Heger av og til synes det tek alt for lang tid å komme frem til poeng, og at han begynner å bli lei av gjentaker seg. Jeg vet ikke hvor mange ganger vi har fått lest opp de forskjellige sms'ene I morgen vår. Nei, og det blir jo liksom å slå inn kanskje etter hvert av åpne dører mange ganger, og du ser jo Heger veldig tydelig på det når han mener at jeg har faktisk fått det med meg, eller vi har fått det med oss, så det ikke vits å komme med. Da rådde vi opp 10 eller 12 dager på overtid, tror jeg. Nå kanskje begynner å bli bra igjen, men vi bruker lang tid, altså. Mulig vi av sjur nå. Ja. Dere var litt inne på det. Det har dukket opp en del, hva skal jeg si, kriminelle, eller I hvert fall folk som ikke som I hvert fall har mistankens lys hengende over seg. Blant annet de som har vært I dette såkalte hasj-nettverket til Gjermund Cappelen. Øystein, hva fellesnevneren for de folka her? Fellesnevneren er vel dårlig hukommelse. Veldig dårlig hukommelse og lite vilje til å snakke. Og så vel også fellesnevneren at de framstår som tilsynelatende egentlig vanlige folk, men du bærer fortsatt at det et kriminellt sinnelag der. Altså, de sitter jo da tiltalt nå I en ankesak I lagmannsretten. Flere av dem dømt til lange straffer og forsikret da nå igjen hvis det blir kjent skyldig. Opp til 13, 11, 12, 13 års fengsel. Så det en... Men det jo hasjligaen til Cappelen da, som har knytninger til han. Jeg bager bort I Borgerting lagmannsrett der de sammen har gått samtidig med Cappelen igjen som takk igjen. Og hør på dem en dag. Og det som litt rart jo at de jo dømt opp til 16 års fengsel. Men de jo på frifot. Fordi at det en ankesak, sant? Så de karene gikk jo liksom på øvelsen og sa at de kanskje sitte han over I lunsjen, og så gikk de rundt på gata, og så var den ene av dem, de jo dømt til mafia-paragrafen, de dømte mafia-paragrafen, fire av dem da, altså for å på en måte drive et kriminellt organisert samarbeid. Han ene av dem, han vært hjemme tatt I Trondheim I jula I år, med 300 000 negere av 1,5 million på hotellrommet, og det var vel en mistanke om at han prøvde å kanskje rømme det, men han fortsatt på frifot. Men så Jensen også sitter tiltalt for en av de mest alvorlige sakene I norsk politihistorie. Han går til og fra tinghuset som en fri mann. Nei, det skurrer for mange, Øystein. Det strider mot rettsoppfatningen til mange, og det kan man jo forstå. Samtidig så det jo litt forskjell på de to. Jensen kan jo... Man skal ha respekt for at domstolen skal dømme oss videre, og man har ingen argumenter for å holde Jensen I varetekt. Han satt I varetekt så lenge bevisfaren var til det. Vi forspiller bevis, det jo det som et av hovedargumentene for å sette folk I varetekt. Og så har man, en paragraf som man kunne ha brukt, som sier at hvis du støter en allmenn rettsoppfatning, så kan du settes I varetekt. Og en ting at man får gå på frifot når man ikke har fått saken I prøvd for noen domstol. Det har jo ikke Jensen fått enda. Men disse karra vi snakker om her, de har jo blitt dømt da, som vi snakker om, i tingretten. Og en domstol har faktisk vurdert at jo, dere skyldige, dere skal ha denne fengselsstraffer opp mot da 15-16 år. Og da jo spørsmålet om man da skal si at da støter en allmenn rettsoppfatning at tunge kriminelle dømt for mafia virksomhet, store hasj, smuglingsopplegg, skal de gå fri. Så det Og Gjermund Cappelen sitter jo I varetekt. Han har vel sittet der I 3 år nå. Ja. Og han glad for det selv, for at han skjønner jo det at han blir dømt, og han går jo fratrekk fra soningen sin. Ja,
vært. Han sitter faktisk på dom nå, faktisk, som under en dom. Så han, men, og han har jo erkjent, så han vet at han skal ha en lang... Det bare straffutmålingen som han har sagt. Ja, så han... Men så var det riktig at det var på tale om å komme ut, men han var glad for at det ikke skjedde. For at, da ble jeg bare rusket opp alt som hjemme familier og inn gjennom 2 år igjen, og vi ble ferdig med det. Han vil starte. Dette hasjnettverket inneholder blant annet lageransvarlig, hasjlageransvarlig, som sto for dette lagret på Røa. Da må vi prøve å skildre litt hva som skjedde for dem. Det var en kjekk tur. Men det er noe kjekt å være tilbake igjen i Merida også. Så får vi se om vi finner på noe kjekt, så du kan lage flere videoer. Dere får i hvert fall ha en kjekk dag uansett. God 18. Nå mai, er det torsdag i dag? Ja, det er det vel. Riktig god torsdag. Ja, jeg tar med noen bilder fra en plass som ligger rett med monasterio, midtveis mellom Sevilla og Merida. Hvis du har lyst på virkelig god kaffe når du er ute og kjører, så er det her du får det. Den likte den. Den var fin. Og så var vi hjemme i Merida igjen. Så ha en riktig, riktig god dag. Og velkommen tilbake til videobloggen min. Ja, da sitter vi og venter på landingspilsen. Og så er det jo en tomme stol der da. Og endre han bestilte nettopp øl. Jeg bestilte 4 nettopp, Sigurd. En til hver av oss. Men så sier Henning plutselig at nei, vi er ikke her 4 lenge stykker, så. Vi ble reddet av Henning. Jeg hadde ikke opptatt deg heller. Jeg tenkte også at, ja, bra. 4 stoler, og så... Nei. Men det var kjekt så lenge det varte. Jeg håpet at du hadde en kjekke tur med Dreamlineren.